Ja, stimmt. Hei, Gunnar. Ja, god kveld. Jeg er fortsatt. Ja da. Ja da. Hva mener du med det? Ja, men du... Nei, det er ikke det, Gunnar. Gunnar, det er ikke det, skjønner du. Det er at når misforståelsen er oppklart, så kan jeg... Så må jo hvem som helst kunne skrive meg ut. Jeg kan gjøre det selv hvis jeg vil, sant? Og du kan i alle fall gjøre det hvis du vil. For du kan si til deg at hei, dette her var en misforståelse. Dere har ikke noen mulighet til å holde på Solberg lenger. Han er fri til å dra med loven i hånd. Gunnar, hvis du... Hvis jeg kunne skrive deg ut, så hadde jeg selv sagt just det skjønner du. Men altså, det har ikke jeg makt til å mynde. Du Gunnar, det jeg har myndet til deg, hvis du dekker ryggen min og sier det til meg at jeg kan forlange deg, Gunnar, for det at du skjønner det at det er min person som blir trakassert her. Og hvis jeg sier det, jeg har visst deg loven, Gunnar. Vi kan med loven i hånd si det at Solberg skal ut igjen. Men jeg er avhengig av at du er enig med meg sånn at politiet ikke kan komme og hente meg igjen. For jeg kan, eller eventuelt familien min, sant? Men det er veldig mye mer betryggende hvis du gjør det. For da kan ikke politiet komme og hente meg igjen, sant? For da har vi hjemmel i loven for å gjøre det. Og jeg har snakket med Terje Movat i dag, og han refererer jo til prosessen, sant? Men altså, vi kan ikke vente på prosessen når det er begått et nytt maktovergrep. Jeg har vært utsatt for det her før. Gunnar, ring overleggene og si det at nå må dere bare slippe Solberg fri igjen. Og du behøver ikke vegre deg, Gunnar. Du hører ikke jeg sier, jeg kan gjøre det selv, men det har mye mer tyngde hvis du gjør det for meg. Det er det du får betalt for, og hvis du er uten arbeid, så skal jeg sørge for at du skal få mye arbeid hvis du vil. Ellers så kan vi legge deg dødt, men da må jeg begynne å høre på meg. Men jeg vil ut igjen herifra, Gunnar, sant? Og du, det er bare for deg å ta en par telefoner og referere loven. Hør, det som skjer her, det er et maktovergrep. Vi er med på kriminelle handlinger hele gjengen hvis ikke vi slipper han fri igjen. Ikke sant? Gjør det, Gunnar, og det er fort, og så kontakt meg igjen når du har gjort det. Gud velsigne deg.